Hei, og velkommen til den første av to videoer om bruk av digitale verktøy i undervisning. Teknologi og digitale verktøy har i mange år fått en stadig større plass i norske klasserom. Men hvorfor skal vi egentlig bruke digitale verktøy i vår undervisning? Vel, dagens unge elever og studenter har jo aldri opplevd en hverdag uten for eksempel mobiler og internett, og det er en helt essensiell del av hvordan de kommuniserer med hverandre, hvordan de deler sine opplevelser, og for eksempel hvordan de finner informasjon. Så ett argument for å innføre digitale verktøy i skoler kan jo være for at skolen skal føles mer relevant ut, og ikke totalt frakoblet elevenes hverdag. Jeg husker en episode for en del år tilbake, hvor jeg hadde et undervisningsopplegg hvor jeg brukte en del digitale verktøy, så på den tid ikke var så mye brukt. Og på slutten av opplegget så gjorde jeg en undersøkelse blant studentene om det opplegget. Og da var det en student som skrev at det var betryggende å se at det omsider begynner å gå opp for høyskoler og universiteter, at det faktisk har vært en teknologisk utvikling i landet de siste 50 årene, som kanskje de også kunne prøve å tilpasse seg. Men vi har også en annen side. Selv om studenter og elever er vant til å være digitale brukere, så trenger de likevel opplæring i kritisk bruk av det digitale. Det kan være slik som hvordan finne pålitelige kilder, eller vurdere påliteligheten av en kilde, nettsikkerhet, eller for eksempel hvordan være ansvarsfulle i hva de skriver og legger ut på nett. Og når vi lærere skal trene opp elever i denne kritiske bruken, er det jo naturlig at digitale verktøy er en del av klasserommet under den opplæringen. Men hva med selve undervisningen? Selv om man skulle tatt vekk de problemstillingene jeg akkurat nevnte, burde vi likevel bruke digitale verktøy i vår undervisning? Kan teknologi og digitale verktøy gi bedre undervisning? Det er i hvert fall ikke mangel på lovord og løfter om gull og grønne skoger med hva teknologi kan gjøre for undervisning og utdanning. Og det er heller ikke noe nytt. Vi har blitt lovet gang på gang at nye teknologier skal revolusjonere undervisningen. Jeg synes Larry Kuben viser det veldig fint i sin bok The Classroom Use of Technology Since the 1920s. Hvor han viser hvordan teknologi har lovet å revolusjonere undervisning og utdanning i over 100 år. Allerede i 1922 sa Thomas Edison at det bevegelige bildet, altså film, kom til å revolusjonere utdanningssystemet, og at det i løpet av få år ville totalt erstatte bruken av fagbøker. Det var ingen gren av den menneskelige kunnskap som ikke kunne bli lært bort ved hjelp av film. Og så var det radioen. Og den kom til å revolusjonere undervisning. Nå kunne man få de beste lærerne inn i alle klasserom. En radio kom til å bli like vanlig i et klasserom som krittavla. Den kom til å bli en integrert del av skolehverdagen. Men det skjedde jo ikke. Så var det bruk av TV med sine utdanningsprogrammer, før teknologien endelig ble digital, med introduksjonen av datamaskinen. En tenkende maskin som til slutt kom til å erstatte behovet for en lærer. Men vi lærere er jo liksom her fortsatt. Så gang på gang så fikk vi aldri den store revolusjonen som ble lovet. Hvorfor det? Jeg husker en gang jeg observerte noen av mine studenter i fysikk som satt ved PC-ene sine i klasserommet og søkte på nett. Og vi snakket litt sammen. Og så plutselig kom jeg til å nevne at jeg var glad at jeg tok min utdanning før det ble vanlig med internett i klasserommet og hjemme på hybelen. Og da ble studentene litt provosert. Og han ene sa, internett har faktisk revolusjonert utdanning. For nå har vi all verdens kunnskap rett ved våre fingre. Og han tar jo ikke feil. Man kan jo argumentere for om det kan kalles en revolusjon. Men internett har jo virkelig endret både hvordan vi bruker og finner kunnskap. Og jeg har sett studenter som virkelig bruker internett som en effektiv ressurs. Jeg husker spesielt en oppgave jeg ga til mine studenter i en fysikktime. Da viste jeg dem en reklamevideo fra Vegvesenet som handler om at man ikke skal kjøre for fort for å klare å stoppe i tide når man ser en hindring. Og på slutten av videoen så kommer Vegvesenet med en påstand.
Det man klarer å stoppe for i 80, vil du med bare 10 mer på speedometeret treffe i 50 km i timen. Så jeg sa til mine studenter, sjekk om det stemmer. Og jeg så studentene hoppe på oppgaven og diskutere sammen hvordan de skulle teste det her og hva de trengte av informasjon. Og mens en student gikk på internett og fant frem forskningsrapporter som undersøkte reaksjonstiden til bilister, tok en annen student og lette i ingeniørtabeller etter friksjonskoeffisienten mellom gummi og asfalt. Og jeg har også hatt undervisning hvor jeg prøver å demonstrere et eller annet konsept ved å tegne for hånd. Og mens jeg sitter der og holder på, så har en av mine studenter funnet en eller annen visualisering eller interaktiv simulering som demonstrerer det her mye bedre enn mine håndtegnede notater. Og studenten deler det her med meg og resten av klassen, slik at vi fikk en alternativ måte å se på et vanskelig konsept. Og det skjedde der og da i undervisningen i sanntid, ved hjelp av internett. Men jeg har også sett studenter som sitter i timen og ser på YouTube mens undervisningen foregår. For samtidig som at internett har gitt oss tilgang til all verdens kunnskap rett ved fingertuppene, så har vi også fått veldig mange distraksjoner like lett tilgjengelig, enten det er kattevideoer på YouTube eller meldinger fra sosiale medier som hele tiden popper opp på mobilen og skriker etter vår oppmerksomhet. Så selv om internett har gjort det mye enklere å finne kunnskap, er jeg likevel glad for at jeg tok min utdannelse på et tidspunkt hvor jeg ikke hadde disse konstante distraksjonene i klasserommet og hjemme på hybelen. Teknologi har gjort veldig mye bra for utdanning og undervisning, men det er flere tilnærmelser til hvordan man implementerer teknologi og digitale verktøy. Jeg husker spesielt en episode for noen år siden, da jeg var på besøk i en barnehage. Og denne dagen var de ansatte spesielt begeistret. Den ene kom bort til meg og fortalte at nå kom ting til å bli bra i barnehagen, for nå hadde de fått seg iPad. Og jeg nikket høflig, og så sa jeg, nei, men så spennende. Men hva hadde du tenkt å bruke den til? Nei, så langt hadde de ikke kommet. Det hadde de egentlig ikke tenkt noe over. Men det spilte en liten rolle, fordi at nå hadde de iPad, så nå kom ting til å bli bra. Problemet med denne fremgangsmåten er ikke at iPad er et dårlig verktøy, mye bra man kan gjøre med en iPad, men at de starter med teknologien og prøver å tvinge denne inn og få alle til å tilpasse seg teknologien fordi den er ny og fancy, i stedet for å starte med et behov og se hvordan teknologi kan hjelpe med å dekke det behovet. Jeg synes Paul Chandler sa det veldig passende i en artikkel fra 2009. If we have learned anything from the history of the use of technology in education in the past 20 years, it is that as soon as learning processes are not a core consideration and pure technological capabilities, functionality and the wow factor are made central, then chaos inevitably ensues. Vi må ha en mening bak verktøyen vi bruker, ellers blir det bare kaos. Det betyr ikke at vi ikke kan utforske muligheter. Det er ikke alltid like lett å vite hva teknologi og ulike digitale verktøy kan gjøre for vår undervisning, eller hva som faktisk finnes av digitale verktøy. Og man trenger ikke å være redd for å prøve ut det ene eller andre for å se hvordan man synes det fungerer. Det som er fallgruva, er når man blindt implementerer det ene og andre av nye apper og teknologier, med en tro på at nå kommer ting til å automatisk bli bedre, bare fordi at vi bruker de her teknologiene. Noe som også fort kan skje, er at man tenker at digitale verktøy handler om å finne ferdige pakker, der alt er gjort klart for undervisning, og det eneste man trenger å gjøre, er å gi elevene tilgang, så går alt av seg selv. Det finnes så klart ferdige læringsressurser som man kan finne, men som regel så handler bruk av digitale verktøy om å gi deg som lærer et verktøy som du kan bruke i din undervisning. Det vil si, du kommer ikke til et ferdig hus, du får en hammer eller sag som du har tilgjengelig i verktøykassa. For digitale verktøy er nettopp det, det er verktøy som vi kan dra frem,
sammen med de andre pedagogiske og didaktiske verktøyene og grepene som vi allerede bruker i vår undervisning til å forme undervisningen. Så hva kan teknologi gjøre for undervisning? Her kan vi ikke gå i dybden i alle mulige teknologier og apper, men la oss se på noen eksempler hvor vi prøver å argumentere for hvorfor vi bruker den teknologien. Veldig ofte handler bruk av digitale verktøy om å spare tid og å gi økt fleksibilitet. Ta et eksempel fra matematikk, hvor vi ønsker at elevene skal utforske en eller annen matematisk problemstilling. Et viktig element i utforskende undervisning er at elevene må få mulighet til å prøve og feile, og teste ut forskjellige hypoteser og så videre. Så la for eksempel si at elevene skal undersøke hvordan konstantleddene i en annengradsfunksjon påvirker grafen til funksjonen. En måte å gjøre det analogt er jo bare tegne opp grafen på papir, og prøve ut forskjellige verdier og se hvordan det påvirker grafen. Men det tar fort veldig lang tid, måtte tegne grafen på nytt flere ganger for forskjellige verdier. Men bruker vi for eksempel et program som GeoGebra, kan vi lett endre verdien på konstantleddene og se hvordan det endrer grafen. Eller la oss si at vi ønsker å undersøke sannsynlighetsfordelingen til summen av øynene på to terninger som blir kastet. En måte å gjøre dette uten bruk av digitale verktøy er jo å faktisk kaste terninger. Man kan for eksempel dele klassen i flere små grupper, hvor man får hver gruppe til å kaste for eksempel 30 ganger. Og så teller man antall ganger man får de ulike resultatene. Og så samler man resultatene fra alle gruppene og viser dette på tavla. Men selv om man kanskje skulle få 100-200 kast, så er det ikke sikkert at det viser sannsynlighetsfordelingen skikkelig. Og så kommer det så klart en eller annen elev og spør, ja, hva hvis vi har 3 terninger da? Så må vi gjøre hele prosessen en gang til. Da kan det være mer gunstig å kanskje for eksempel skrive et lite skript eller program i for eksempel Python, hvor vi simulerer terningkast. Og i stedet for å gjøre noen hundretals kast, så kan vi da gjøre millioner av kast. Og vi er ferdig med en gang. Og det er en liten sak å endre programmet til å gjøre 3 terningkast. Vi kan raskt og enkelt gjøre endringer og prøve ut nye ting, noe som vil være en viktig del av ulike utforskende undervisningsopplegg. Ok. La oss ta en gammel klassiker i utdanning, den gode gamle forelesningen. Det vil si der du som lærer presenterer et eller annet fagstoff, for eksempel i et klasserom eller i en forelesningssal. Den klassiske forelesningen er i mange år blitt mye kritisert, og det er ikke sjelden man leser artikler der det argumenteres for at man må totalt avskaffe alle forelesninger. Selv er jeg faktisk litt mer positiv. Det er mye bra som kan komme fra en forelesning. For eksempel kan en forelesning hjelpe å gi oversikt over et stort fagområde, eller bidra til å skape engasjement og undring for et tema. Den videoen du sitter og ser på nå, og alle andre læringsvideoer, er jo egentlig bare en form for forelesning. En forelesning vil absolutt ikke være nok for å skape dybdelæring, men det kan ofte være et nyttig komplement til andre undervisningsformer. Likevel er det jo en grunn til at forelesninger har blitt kritisert, for forelesningsformatet har en del svakheter. Kanskje den største svakheten med det klassiske forelesningsformatet er at den ikke aktiviserer studenter og elever. De er passive lyttere. I tillegg vil jo elever og studenters evne til å konsentrere seg synke veldig raskt i en tradisjonell forelesning. En måte man både kunne aktivisere elevene og få inn litt variasjon i en forelesning, kunne da for eksempel være å bruke et studentresponssystem. Det vil si et system der du som lærer stiller et spørsmål, ofte med et sett med ferdige svaralternativer, og så svarer elevene eller studentene ved hjelp av en app som Kahoot, Sokrativ, Mentimeter eller noe lignende, gjerne etter at de har diskutert spørsmålet med naboen og argumentert for de ulike svaralternativene. Så her er et eksempel fra fysikken, hvor jeg først viser studentene en video hvor jeg holder et lodd ned i et glass med vann, uten at loddet er i kontakt med glasset. Og så spør jeg, hvis jeg plasserer det glasset på en vektskål og holder loddet ned i, hva skjer med tallet på vekta? Vil vekta vise mer? Vil den vise mindre?
eller vil vekta vise det samme? Og med de rette spørsmålene kan dette skape en arena for kritisk tenking, hvor de også må strukturere sine tanker og oppfattelser rundt et tema for å formulere argumenter for de ulike alternativene. Og hvis du var nysgjerrig å vite svaret på den quizen jeg akkurat viste, så ser vi her at når vi holder loddet ned, så viser vekta mer, og da er jo spørsmålet hvorfor skjer det? Men det får være et tema for en annen video. Men så vil noen si, man trenger jo ikke bruke digitale verktøy for å få elever til å diskutere. Man kan jo bare si i en klasse at ja, nå skal dere diskutere, og så gir du dem et spørsmål, og så tar vi en håndsopprekning etterpå. Og det stemmer jo det. Man trenger ikke bruke digitale verktøy for å få i gang en diskusjon. Men det kan gjøre hele prosessen litt mer effektivt, spesielt når det kommer til å få oversikt over hva elevene har svart. Her får man alle svarene automatisk oppsummert i et stolpeggerdiagram, noe som gir deg som lærer en raskt overblikk over hva alle elevene har stemt. Og dette er informasjon som kan være veldig nyttig for deg, fordi at det kan du bruke til å vurdere om elevene henger med på fagstoffet du underviser, eller om det kanskje er noen misforståelser ute og går. Bruk av sånne responssystemer som et vurderingsverktøy er noe jeg har gått mer i dybden i på andre videoer. Så hvis du vil høre mer om det, så har jeg lagt lenker til disse videoene i beskrivelsen av den videoen her. I noen av de videoene fokuserer jeg også litt mer på realfagene og digitale verktøy som passer spesielt godt i fag som matematikk og fysikk. Så dersom du underviser disse fagene, så kanskje det er noe nyttig å finne der. Men selv om man fint kan få i gang diskusjoner uten bruk av responssystemer, så har det vært studier som viser at det å bruke et responssystem kunne gi en økt motivasjon hos studentene til å faktisk delta i diskusjonene. De var vant til at foreleseren sa at nå skal de diskutere ditt eller datt med de satt ved siden av, men der motivasjonen for å faktisk delta i diskusjonen ofte var litt lav. Diskusjoner kunne til og med noen ganger føles litt meningsløse litt. De diskuterte litt, og det var liksom det. Diskusjoner førte liksom aldri til noe. Og der viste det seg at bare det å ha en avstemming med et sånt responssystem ga en økt motivasjon til å delta i diskusjonene, fordi at nå kom diskusjonene til å ende i noe meningsfullt, som var den avstemmingen på slutten. Og responssystemer har også en annen egenskap som gjør det lettere å få med enda flere elever og studenter, og det er at du kan gjøre avstemmingene anonyme. Det er ikke alltid like lett å få tilbakemeldinger og svar fra alle elever eller studenter i en klasse. Det er fort at man er litt engstelig for å dumme seg ut foran resten av klassen. Det slipper man når avstemmingene er anonyme. Og det er også noe som jeg utnytter i min egen undervisning. På Campus Notodden ved USN, hvor jeg jobber, så driver vi for det meste med nett- og samlingsbasert undervisning. Og nettundervisning er jo i seg selv et bevis på hva teknologi har gjort for utdanning. Vi har ofte studenter som bor langt unna universiteter, og som ofte har etablert familie og jobb, slik at det ikke bare er å flytte til en by med et universitet. Men likevel så kan vi ta en utdanning fra der de bor hos oss over nettet. Og når landene stengte ned på grunn av pandemien, så kunne man likevel fortsette med undervisning ved at man tok det over nett. Men nettundervisning er ikke uten sine egne utfordringer. En ting som kan være et større problem enn i et klasserom, er å få effektiv kommunikasjon og veiledning. Det gjelder spesielt når du kommer til en undervisningsøkt der du blir møtt en haug med svarte skjermer. Jeg husker veldig godt første gang jeg holdt en nettundervisningsøkt, og jeg hadde en klasse hvor ingen ville komme inn med bildet, så jeg ble møtt av bare svarte skjermer. Det var først da jeg virkelig så hvor viktig den ikke-verbale kommunikasjonen var i et klasserom. Det var som jeg snakket inn i et stort svart høl, og noen ganger måtte jeg egentlig lure på om jeg satt der alene og snakket med meg selv, eller om det helt tatt var noen der. Hallo. Og da er det ikke så veldig lett å holde god undervisning. Og det er ikke sånn at de alltid er like aktive i chatten heller. Hvis jeg har 30 studenter, og jeg spør hvordan det går, om de henger med og så videre, så får jeg ikke 30 svar i chatten. Starter jeg en anonym avstemming med et responssystem, da får jeg svar. Og det er spesielt viktig når jeg kjører gruppearbeid eller gruppediskusjoner. Her får jeg et enda større problem med kommunikasjon. I programmet vi bruker, Zoom,
kan jeg veldig lett lage grupperom og sende studentene inn i disse rommene. Men kommunikasjonsmulighetene til de gruppene, når de er inne i rommet, er veldig begrenset. Jeg kan jo logge meg inn, men det er liksom litt tungvint. Spesielt når jeg har en del grupper, og vi kanskje har bare 10-15 minutter som vi skal bruke på en eller annen oppgave. Så da bruker jeg et responssystem for å spørre studentene hvordan de synes det gikk med oppgaven, hva de synes var vanskelig, hvis jeg finner ut at de ikke henger med, og så videre. Og på den måten så får jeg informasjon som jeg kan bruke til å tilpasse gjennomgangen av oppgavene som de har jobbet med. Og det kan også være nyttig i et klasserom. Hvis du spør et spørsmål til 30 elever i en klasse, hvor ofte får du 30 hender i været? Så du kan bruke et responssystem til å nå ut til flere elever eller studenter og få dem med på en helt annen måte. Og når du spør hva de sliter med, eller hva som var vanskelig med temaet, så vil det gjøre at de må stoppe opp og begynne å tenke over fagstoffet for å finne ut hva de ikke har forstått, noe som i seg selv er viktig for læring. Det at alle elevene og studentene kan se hva klassen som helhet har svart med en sånn responsøkt, kan også være noe som kan inspirere til videre diskusjon i klassen. Jeg husker veldig godt et eksempel på dette fra min egen undervisning. Det var for noen år tilbake, da jeg holdt et kurs for et helt kull på campus Notodden, da de skulle skrive bacheloroppgave. Så alle sammen var samlet i en stor forelesningssal, og der og da så var egentlig poenget å demonstrere og vise hvordan man kan tolke svarfordelinger som man kan få fra et spørreskjema. Men jeg tenkte det ville liksom være litt mer artig da, at de kunne se en svarfordeling fra det kullet som faktisk var til stede, i stedet for å bare vise dem noen tilfeldig svarfordeling fra et eller annet spørreskjema. Så da måtte jeg jo ha et eller annet å spørre dem om da. Noe som alle kunne svare på, for det her var jo studenter fra forskjellige fag. Dette var på den tida da de nye 4-kravene i matematikk på lærerutdanninga ble innført. Så jeg tenkte, ja, det kan jo være noe jeg kan spørre om. Det er jo interessant for meg også, som matematikklærer, å se hva lærerstudentene selv mener, og kanskje vi kan ta en liten diskusjon av fordelingen etterpå. Så jeg spurte. 4-kravet i matte, for eller mot? Nå viser det seg at dette er et tema som veldig mange lærerstudenter har en del meninger om. Hvem skulle tro det? Men jeg tror mange fikk seg en liten overraskelse. For det viste seg at hele kullet var omtrent delt på midten, 50% var for, og 50% var mot. Og frem til da så hadde det vært ganske stille i salen, men nå brøt det ut en storstilt diskusjon i hele salen, hvor argumenter for og mot fløy frem og tilbake. Hvorfor skal jeg få min lærerdrøm knust, bare fordi at jeg ikke hadde 4 i matematikk, når jeg ikke engang skal undervise matematikk som fag? Ja, men det å lære matematikk, det handler jo om å skaffe seg ferdigheter innenfor kritisk tenking, argumentasjon, det å analysere problemer og finne mulige løsninger på det problemet. Det er jo ferdigheter som vi må kunne kreve av en fremtidig lærer. Og dessuten så er det feil å si at det er et 4-krav i matte, for det gjelder kun for den enkleste matematikken. Og jeg tror ikke jeg hadde fått til en sånn diskusjon uten bruk av et responssystem. For det er lett å tro at man er alene om å ha en mening, eller kanskje er alene om å ikke forstå et tema. Men ved å se den fordelingen, og se at her var det omtrent delt på midten, så tror jeg det gjorde flere mer trygge på å legge frem sine argumenter for resten av salen. Ok, så la oss gå tilbake til den tradisjonelle forelesningen. For den har også en annen svakhet, og det er at det kan være vanskelig å tilpasse de ulike nivåene som elevene kan være på. Det er ikke så lett å holde en forelesning der nivået og tempoet er tilpasset alle elever eller studenter. I høyere utdanning er tempoet ofte en utfordring. Det er som regel mye fagstoff man skal gjennom, slik at det fort blir at tempoet i en forelesning blir litt høyt. Og jeg har hørt studenter si at i en tradisjonell forelesning må man ofte velge om man vil notere eller følge med, for man har ikke tid til begge deler. Et digitalt verktøy som kan være veldig nyttig her, er bruk av video. En måte vi som underviser på matematikk på nett på Campus Notodden bruker video, er at vi alltid tar opptak av undervisningen, eller i hvert fall de delene av undervisningen hvor vi foreleser eller gjennomgår oppgaver.
så legger vi disse ut på nett rett etter hver time. Så da kan studentene bruke mer tid på å følge med, for de vet at hvis det var noe de ikke fikk helt med seg, eller ikke helt forsto, så kan de gå tilbake på opptaket og se hva vi snakket om. Dette gjør også at man likevel kan få med seg en forelesning, selv om man var syk eller av andre grunner ikke kunne møte til en time. Man kan også ta bruk av video en litt annen vei. Hvis det er noe du har tenkt å bruke tid på å presentere i en time, slik som introduksjon til et nytt tema, legge fram teori og så videre, så går det også an å lage dette som en eller flere videoer, som man får elevene til å se hjemme som en lekse før neste time. Denne bruken av video vil kunne hjelpe på utfordringen man har med å ha ett tempo som skal passe til hver enkelt elev. For har man presentasjonen i form av en video, så kan man ta det i sitt eget tempo. Man kan sette på pause når man vil, og se deler av videoen om igjen så mange ganger man ønsker. Og på den måten passer man å tilpasse undervisningen på en bedre måte enn hva man ville gjort med en tradisjonell forelesning. Men kanskje enda viktigere, den tiden du da sparer på å ikke måtte bruke tid på å presentere et tema eller presentere teori, kan du da bruke til andre mer elevaktive eller studentaktive læringsformer i timen, som for eksempel gruppearbeid eller problemløsing, eller det kan gi deg litt ekstra tid som du kan bruke til å veilede elever som du vet trenger det. Dette er jo det man ofte kaller for omvendt undervisning, hvor man tar presentasjon av fagstoff og flytter det ut av klasserommet i form av læringsvideoer, slik at man kjøper seg mer tid i klasserommet til andre aktiviteter. Det at man gir elever fagstoff som de skal gjennomgå hjemme, er jo ikke noe nytt. Man kan jo teknisk sett bare gi dem et kapittel i boka som de skal lese. Men video har en del fordeler. Det kanskje mest opplagte er jo at dette er et format som veldig mange elever og studenter bruker mye til daglig. De er vant til å gå på YouTube og lignende plattformer, både for å finne underholdning og for å lære. Jeg hørte en artig historie en gang fra min kollega Petter Kongsgården, hvor han fortalte om sitt barnebarn på 12 år som kom på besøk. Og barnebarnet begynte å fortelle og beskrive om hvordan man kan bruke en liten billig håndholdt mekanisk sentrifuge for å undersøke om det var malaria i en blodprøve. Og barnebarnet sitter og forteller og forklarer og demonstrerer hvordan den lille dingsen fungerer. Og Petter spør, har du lært det her på skolen? Nei, det hadde han lært på YouTube. Og det var noe han selv hadde funnet fram og lært, fordi han syntes det var spennende. Og et eksempel fra min egen undervisning. Jeg underviste matematikk for ingeniørstudenter for noen år tilbake, hvor jeg undersøkte de ulike ressursene de brukte for sin læring utenom timene. Og der viste det seg at det var nesten ingen som brukte fagboka vi hadde som pensum. Den syntes de var tunglest og lite motiverende. I stedet for brukte de videoer på YouTube, Khan Academy og lignende steder, for å hjelpe dem å lære matematikken utenfor klasserommet. Så kanskje Thomas Edison ikke var fullt så på jordet når han sa at film kom til å erstatte fagbøker. Han bare bomma litt på tidsperspektivet. Men det er ikke bare fordi at elever og studenter er vant til video at det er et godt verktøy å bruke. Ifølge Myers teorier for multimedialæring har vi mennesker to kanaler som vi kan bruke til å bearbeide informasjon. Vi har den visuelle og den auditive. Vi kan se, og vi kan høre. Men det er begrenset hvor mye informasjon hver kanal kan bearbeide om gangen. Så i stedet for å kun belaste den ene kanalen, som er det vi gjør når vi bearbeider informasjon fra en bok, så utnytter vi begge kanalene, både lyd og bilde, for å gjøre det lettere å bearbeide informasjonen som presenteres. Vi fordeler det mentale arbeidet over to kanaler, for å ikke overbelaste den ene kanalen. Og video har også egenskaper som gjør det spesielt egnet til å demonstrere, visualisere og undersøke fenomener og konsepter i realfagene. Dette viser jeg nærmere i et par andre videoer som jeg også har lenket til i beskrivelsen av den videoen her. Ok, så la oss si at man har fagstoff som elevene skal jobbe med hjemme, enten det er video eller andre læringsressurser. Hvis man organiserer de her på en læringsplattform à la Canvas, It's Learning, Blackboard eller lignende, eller for eksempel i organiseringsverktøy à la OneNote,
kan man også enkelt tilpasse innholdet ved å for eksempel legge lenker til alternative læringsressurser. Et eksempel hvor jeg gjør det her er i undervisning av fysikk på lærerutdanninga. I fysikken så er jo matematikken et veldig viktig verktøy som vi bruker. Men på lærerutdanninga så har vi rett og slett ikke tid til å gi en grunnoppfriskning eller grunnopplæring i matematikk før vi kommer til fysikken. Så da legger jeg ut noen ressurser hvor jeg skriver at vi kommer til å trenge for eksempel omskriving av ligninger i fysikken. Hvis man trenger en oppfriskning av det, så har jeg noen lenker her med noen korte videoer som frisker opp de tingene her. Når jeg selv kjører omvendt undervisning, har jeg også ofte faginnholdet i både tekst og video. Så kan man velge hvilket format man foretrekker. De som synes dette er litt vanskelig, vil nok synes at det er lettere med videoen. Mens de som synes dette er veldig enkelt, trenger kanskje ikke noe mer enn teksten. Så det er en måte å tilpasse faginnholdet ulike typer studenter. Som regel synes studentene at matematikken er ganske vanskelig. Så det jeg anbefaler de å gjøre, er å først skumlese teksten, for så å se videoen. For når man skal bearbeide nytt fagstoff, er det to ting som skal skje. Man må både danne seg en mental modell av alle begrepene og konseptene, i tillegg til en mental modell for hvordan de her henger sammen og hva det betyr. Og når man har et veldig vanskelig fagstoff, så kan denne prosessen føre til en stor mental eller kognitiv belastning når man får det her presentert. Ved å skumlese teksten først, vil man overføre noe av denne belastningen over på denne forfasen. For selv om studentene ikke helt forstår alt som de leser, så blir de uansett kjent med begrepene og konseptene, og de får et innblikk i hvordan fagstoffet kommer til å bli presentert. Det betyr at de kan bruke mer av den kognitive kapasiteten når de ser videoene til å prøve å forstå fagstoffet, fremfor å måtte bruke mye energi på å opprette nye mentale modeller for alle begrepene og konseptene som presenteres, i tillegg til å bruke mye energi på å prøve å forstå hvordan de her henger sammen. Og det er flere måter å gjøre det her på. Hvis man ikke har tid til å lage hele fagstoffet i både video og tekstformat, kan man for eksempel lage en liten introvideo, eller kanskje gi en kort oversikt i tekstformat som kun overfladisk introduserer begrepene og konseptene, før man går i dybden. Og har man en presentasjon, så kan man jo legge ut dem på forhånd. Det at man kan organisere fagstoff i digitale læringsplattformer, kan man også bruke i timene, hvor man gir elevene en oversikt over hva de skal gjennomgå i de ulike timene, lekser og så videre. Man kan så klart også gjøre det analogt ved å gi ukesplaner eller oppgaver til timen på papir. Men man har så mange flere muligheter ved å gjøre det digitalt, for eksempel ved å ha lenker til ulike ressurser i ulike formater. Det er også mye enklere å gjøre endringer, så kanskje skjer det et eller annet som gjør at planen må endres. Ja, da går man inn i Canvas, OneNote eller hva man nå bruker, gjør endringene, og elevene har tilgang til disse endringene med en gang. Jeg har også sett lærere som går i skikkelig detalj i disse timeplanene, der hele timen er planlagt med hvilke oppgaver og aktiviteter de skal jobbe med, og ofte så hadde elevene også korte videoer på kanskje et par minutter, som enten kunne introdusere en ny aktivitet og forklare hvordan eleven skulle jobbe med denne aktiviteten. Eller kanskje det var en video som ga en kort repetisjon av regler de trengte for å løse en oppgave som kom til å komme. Elevene hadde da headset slik at de kunne se disse introvideoene uten å forstyrre andre, før de tok av seg headsetet og begynte å jobbe med oppgavene og samarbeide med andre elever. De kunne da se introvideoene i sitt tempo for å passe på at de forsto hva som skulle gjøres. Men en av årsakene til den måten å gjøre det på i den klassen her, var at dette var en klasse hvor det ofte var en del bråk mellom elevene, og der det ikke var uvanlig at læreren måtte ut på gangen for å håndtere en eller annen konflikt mellom to elever. Men siden alle elevene var vant til å ha alt de trengte til timen i læringsplattformen, kunne timen likevel fortsette helt uten problemer, selv om læreren måtte ut av klasserommet. Læreren brukte da digitale verktøy for å håndtere en utfordring, og som et verktøy for klasseledelse. Og selv når det ikke var konflikter, så var dette likevel et nyttig verktøy,
For da kunne læreren bruke mer tid på å veilede elever som trengte det, fremfor å måtte bruke tid på å passe på at alle avslutter alle aktiviteter samtidig for å få i gang nye aktiviteter. Men det betyr ikke at dette er noe som ville fungert i alle klasser, eller alle trinn for den saks skyld. I andre klasser kan det hende at det er mer viktig at læreren får alle øyner opp mot tavla når nye aktiviteter skal organiseres. Og det var også noe som skjedde i den klassen her, spesielt når det var større opplegg som skulle kjøres. Men de brukte det her som et verktøy for å veilede elever videre i de aktivitetene som de hadde startet, og som et verktøy for klasseledelse. Et annet eksempel som jeg har sett, er der lærere lager ukeplaner og timesplaner i læringsplattformer, hvor disse ikke bare er laget for én klasse, men felles for et helt trinn, der lærerne samarbeider om hvordan de skal legge opp timene og ukesplanene. En av motivasjonene for det opplegget her var at de ville at alle elevene skulle føle en mer tilhørighet til skolen, og at alle elevene skulle føle at de mer gikk på den samme skolen. Det spilte liksom ingen rolle om man gikk i A-klassa eller B-klassa. De tilhørte alle det samme fellesskapet, noe som kunne være et ledd for å fremme motivasjon og et godt læringsmiljø. Et annet positivt aspekt med å lage en felles plattform for hele trinnet, hvor man legger planer og fagstoff, var at lærerne da lettere kunne samarbeide med å lage fagstoff. Å lage gode læringsressurser tar veldig mye tid. Så hvis man kan samarbeide om det her, slik at man ikke trenger å lage alt alene, så kan man spare veldig mye dyrbar tid. Og det kan man jo selvsagt også gjøre uten å lage felles planer. For eksempel hvis lærerne har en felles plass i et organiseringsverktøy, hvor man kan laste opp fagstoff som alle kan bruke. Bruk av digitale verktøy kan også gjøre at du sparer tid i ditt vurderingsarbeid. Ta et eksempel fra min egen undervisning. Jeg har flere ganger kjørt omvendt undervisning i matematikk, men det har sine helt egne utfordringer når man skal gjøre det på nett. Ofte ønsker man å bruke klasseromstida til aktiviteter der studenter eller elevene må jobbe sammen, der du som lærer går rundt og veileder. Men hvordan gjør man det på nett på en god måte? Og hvordan skal studentene jobbe sammen om å løse oppgaver og lage besvarelser som skal leveres inn når de er på nett? Vel, i mitt tilfelle så brukte jeg da et samskrivingsverktøy, hvor studentene kunne jobbe sammen på det samme dokumentet over nett. I mitt tilfelle så brukte jeg Google Docs. Da slapp studentene å måtte sende ting til hverandre, eller velge en student som sto for selve skrivinga. Nå kunne alle sammen skrive sammen i det samme dokumentet. Og jeg hadde da studentene i hvert sitt nettgrupperom i programmet Zoom. Og der har vi jo sett at det kan være en del utfordringer med å få effektiv kommunikasjon og veiledning. Og jeg kan så klart logge meg inn i hvert grupperom, noe jeg også gjorde. Men det tar liksom litt grann tid, og jeg har i tillegg null oversikt over hva de andre gruppene gjør når jeg er inne i et grupperom. Men med et samskrivingsverktøy, så kan jo også jeg være inne i det samme dokumentet. Så jeg hadde alle dokumentene til hver gruppe oppe på en ekstra skjerm. Det betydde at jeg kunne følge med på alle gruppenes arbeid i sanntid, uavhengig av hvor jeg var logget inn. Det var spesielt nyttig når det kom til veiledning, for det betydde at jeg kunne gi de små gruppene små hint hvis jeg så at de var på bærtur, uten å måtte logge meg inn til gruppene. Men kanskje enda viktigere, når jeg faktisk logget meg inn til en gruppe, så hadde jeg jo allerede en oversikt over hvor de var sitt arbeid, og sannsynligvis fått et lite inntrykk av hva de slet med. Så jeg og studentene slapp å bruke tid på at de skulle oppdatere meg på sitt arbeid, for det visste jeg allerede. Så de kunne bruke tiden på å faktisk jobbe sammen i samskrivingsverktøyet for å løse oppgavene og lage besvarelsene. Og jeg kunne mer effektivt veilede de når jeg kom inn i grupperommet. Slike samskrivings- og samdelingsverktøy har jo også gitt elevene mulighet til å lage mye mer rikt innhold og multimodale tekster på en enklere måte enn når man skriver analogt, siden det er enklere å kombinere bilde, tekst, lyd og video. Og dette åpner også for at elevene kan utfolde sin kreativitet på en helt annen måte enn før. Og det trenger ikke bare være faglærere som lager læringsvideoer. Man kan også ha oppgaver og innleveringer der elevene selv skal lage sine egne læringsvideoer.
For det er mye læringspotensiale og det å lage en læringsvideo. Elevene må jo da strukturere fagstoffet og sette ord på egne tanker på en helt annen måte enn når de løser en skriftlig oppgave. For de skal ikke bare løse oppgaven, de skal også forklare hvordan den løses. Dermed fungerer dette også som et verktøy for muntlige ferdigheter. Ikke bare for å gi elevene trening, men også for å gi deg som lærer et verktøy for å vurdere muntlige ferdigheter hos elevene. Dette kan være spesielt nyttig for elever som er litt genete og vegrer seg for å holde presentasjoner foran resten av klassen. Så i stedet for å vise muntlige ferdigheter gjennom en presentasjon, kan man da for eksempel gjøre et skjermopptak eller bruke mobilen til å lage en liten video. Dette er også et eksempel på hvordan vi kan gi elevene opplæring i hvordan mobilen kan være et nyttig verktøy i deres læring, og ikke bare en kilde til forstyrring i klasserommet. Jeg synes mobilens potensiale er spesielt spennende i fag som naturfag og fysikk, for i fysikken og naturfagen er bruk av eksperimenter en viktig del av undervisningen, enten det er for å demonstrere eller for å legge rette for utforsking i timene. Men det som er litt kjedelig med eksperimenter, er at man veldig fort blir avhengig av utstyr og sensorer for å kunne gjøre målinger. Og ofte så kan man føle at man ikke har tilgang til det utstyret man trenger, eller i hvert fall at man ikke har nok utstyr til at alle elevene kan jobbe sammen i små grupper. Men med mobilen så har man masse utstyr som man kan bruke i naturfagsundervisning, for mobilen den er stappfull med sensorer. Den har kamera, den har lydmåler, nærhetssensorer, lysstyrkemåler, akselerometer, GPS. Man har til og med magnetometer som man kan bruke til å måle magnetstyrke. Og alle disse får man lett tilgang til ved lastende apper som Physics Toolbox Suite. Men det er én sensor som jeg synes er spesielt spennende. Det er ikke alle mobiler som har det, men veldig mange har. Og det er barometer. Det vil si en sensor som måler lufttrykk. For vi underviser jo til elevene at lufttrykket synker desto høyere vi kommer opp i høyden. Og det er jo relativt enkelt å se for seg når det snakker om store høydeforskjeller. Men det gjelder jo også her i rommet. Og det er det som er grunnen til at vi har for eksempel oppdrift på en ballong, for trykket her nede er høyere enn trykket her oppe. Så da blir det en større kraft opp enn en kraft ned, som gjør at vi får en oppdrift. Men selv om vi viser det her matematisk, så er det ikke alltid så lett å fatte. Lufta den føles jo ganske likt ut i rommet. Men med barometeret på telefon, så er det eneste man trenger å gjøre, bare å løfte handa, og så ser man at tallet synker. Og jeg synes det er så fint. Man skaper en liksom mer nærhet til fysikken. Den blir liksom ikke fullt så langt borte abstrakt lenger, når vi kan se fysikkens lover utfolde seg. Og det eneste vi trengte å gjøre, var bare å løfte mobilen. Det er mye bra teknologi kan gjøre for undervisning. Men det kan være litt vanskelig å holde oversikt over bruk av teknologi i undervisning, og hva det kan gjøre for utdanning. Men når man jobber litt med det, så er det en del ting som går igjen. Veldig ofte handler det om å spare tid, gi økt fleksibilitet, eller lettere gi tilpasset undervisning. Det kan handle om å lettere legge til rette for utforsking, forbedre kommunikasjon, fremme økt motivasjon, eller legge til rette for at elevene lettere får vist sine ferdigheter og kreativitet. Det kan brukes for å gjøre det lettere å implementere vurdering for læring som en integrert del av undervisningen. Det brukes ofte til å visualisere eller demonstrere vanskelige konsepter, og for å minske den kognitive belastningen for å prøve å forstå det konseptet. Og ikke minst, det kan brukes som et verktøy for å forenkle klasseledelse. Jeg vil avslutte denne videoen med et eksempel fra min kollega Søren Rapple, som et eksempel på hvordan teknologi kan brukes som et verktøy for å løse en utfordring. Så Søren, han underviser naturfag på Campus Notodden. Og som vi har sett, er det nettundervisning som er vår hovedform for undervisning og det vi driver på med til daglig. Men et par ganger i semesteret så kommer studentene til Campus Notodden på samling. Og de samlingene, de er viktige. Da får studentene møte hverandre, og da tar også Søren studentene med seg ut i naturen, slik at de kan utforske den sammen. Men så kom pandemien da, og alle universiteter ble stengt ned. Og da kunne jo ikke studentene komme til samling.
Og Søren kunne jo bare holdt det her som en vanlig nettundervisningsøkt og fått dem til å lese om det her i en bok. Men det var liksom så synd å miste den muligheten til å faktisk reise ut i naturen med studentene sammen. Det blir liksom ikke det samme å bare lese om det i en bok og bare ta det som en vanlig nettundervisningsøkt. Så da tok Søren grep. Han reiste ut i skogen, og så laget han et sett med introduksjonsvideoer rundt de temaene som studenten skulle ha hatt. Og dette organiserte han sammen med oppgaver i et samdelingsverktøy på nett, slik at studentene skulle få oppleve en digital uteskole. Så studentene, de reiste ut i naturen i sine egne nærområder, hvor de samarbeidet med hverandre over nett og løste oppgavene som Søren hadde lagt ut, og de tok bilder og la det ut i det programmet. Og på slutten av dagen så samlet studentene seg på nett, hvor de viste fram det de hadde funnet. Og Søren, han satt og veiledet studentene og organiserte det hele fra hjemmekontoret. Så selv om studentene ikke kunne komme til samling og reise ut i naturen sammen, så brukte han digitale verktøy til å likevel gi studentene en lignende opplevelse. Teknologi kan gjøre veldig mye bra for undervisning, men dette er ikke noe som kommer automatisk, og det er viktig å ha et mål og mening bak bruken av teknologien og hvordan du bruker den, ellers kan det faktisk gjøre situasjonen bare verre. Dette er noe vi skal utforske i video nummer to, hvor vi ser hvor små endringer i hvordan vi bruker digitale verktøy kan drastisk endre utfallet av den bruken. For det er viktig å huske på at det er ikke teknologien som skaper god undervisning. Det er det de gode, faglige, pedagogiske og didaktiske grepene som gjør. Hvis vi ikke har et mål og mening bak bruken av digitale verktøy, blir det fort, som Chandler så fint sa det, bare kaos. Mitt navn er Kjetil Lister Nilsen, og takk for at du så på.